Ho, ho, ho. Det er 9. desember, og vi skal åpne luke 9 i chili-kalenderen vår. Jeg har ikke ristet meg den opplevelsen fra 7. enda, hvor vi fikk den maksstyrken. Sitter jeg med melka mi, og sitter og er nervøs. Men vi åpner luke for i dag. 3 sorte greier. Når det er 3, så kan det ikke være så ille. Hvis det er sånn veldig sukkertøyete. Det er veldig ASMR-aktig. Hun får vel tygge det i vei, da. Hva faen? Alt rett på tunga. Det er litt spicy. Spicy black. Burning licorice drops. Windforce 15. Hvordan kan du gi meg en ny Windforce 15? 2 dager etter den første. Kom 2 dager etter. Hvordan kan det bli verre? Så en av mange grunner til at Final Fantasy 7 er det objektivt beste spillet noensinne. Her på grunn av settingen og de relativt moderne temaene. Nei, ok. Takk for i dag. Vi ses i morgen.